Velkommen til det som faktisk er den aller siste Kåss til kveldssendingen noensinne. Ja, det er trist. NRK har bestemt seg for å legge ned programmet, men vi skal ikke gå ut med bitterhet. Vi skal gjøre det vi kan aller best. Vi skal gå ut med varme og kjærlighet. Derfor vil jeg også at de fine folka i ledelsen skal få lov til å si noen kloke ord om hvorfor de legger oss ned. Jeg har for øvrig veldig stor respekt for deres avgjørelse. Vær så god. Folkens, for dette blir siste kvelden med gjengen. Jeg skal være helt ærlig og snakke fra hjertet. Markus og jeg skulle gjerne fortsatt å lage dette programmet. Det har vært et stort privilegium å lage fest hver lørdag foran denne sofaen med så mange flotte, rause folk der hjemme og her. Og jeg må bare si, vi elsker det som har sett på og fulgt med oss. Tusen, tusen takk. Og takk for alle koselige meldinger, dag og ikke minst natt. Særlig fra deg, Per fra Kristiansund. Det er ikke noe sånn, det er kona også. Jeg elsker deres flamme-emojier. Stå på, folkens, og tusen, tusen takk. Og Markus, er du klar for siste sending? Jeg er klar, vet du, Else. Jeg prøver bare å gjøre et aller siste forsøk på å bli en type profil NRK kunne tenke seg å satse videre på. Ja. Ja. Men nå vil de ikke ha det der lenger. Vil ikke ha det lenger? Nei. Nei, da vet jeg faktisk ikke, Else. Da sier jeg det herved her og nå, ja. Jeg takker ja til å være med på Maskorama. Stem gjerne på den glade giraff. Lykke til, Markus. Lykke til. Jeg elsker deg uansett. Og det at det er siste sending, det betyr også at vi må bare bruke opp budsjettet. Så bare fordi vi kan. Favorite for 89-90% av Norges befolkning. Jeg kan røpe at vi er en del av dem. Ikke nødvendig å si noe mer. Jeg sier bare ladies, hvis jeg er lov til å si Jon Almaas! Det var ikke bare lett da angsten tok overhånd. Hun har vært gjennom en tung tid. Nå er den her for å snakke ut og også muligens presse ut noen tårer på TV. Neida! Hun er en av landets morsomste. Linn Skåber! Geniale typer. Nå ser vi han briljere i Kongen befaler. Ta godt imot Vidar Magnussen. Og velkommen, ja. Det er bare å ta med seg før vi slutter. Ja, hjertelig velkommen. Altså, det er jo ingen heller vil være sammen på Titanic med, men det er vel bare å adressere elefanten i rommet her. Hva søderen har skjedd, Vidar? Det er egentlig en presang til dere. Ja, tusen takk. Har du tatovert oss her? Ja, det har jeg. Jeg skulle komme med en boks, så jeg skulle gi til dere, og så var jeg her litt før i dag, i skjul, og øvde på entréen min med den boksen. Det var en sånn liten kommentatorboks med Else Kåss, så dere kunne reise rundt i Norge og være programledere fremdeles. Uten å bli filmet? Uten å bli filmet. Som er koselig det. Men så var jeg så lur at den pyroen som ble gitt som skulle være et eller annet sted, den tok jeg i hendene. Så vi kan jo se på klippet. Vi kan bare... Oi! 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 Her altså får jeg da... Det er ikke køtt, det der? Nei, dette er første og annen grads forbrenning. Jeg har svidd av meg det meste av frontpartiet her. Og jeg skal spille inn side om side om side. Så det er gøy. Vi kan kanskje...
jeg bare lyst til å nyte dette øyeblikket en siste gang, så vi kan se det i sakte film. Ja, please. For det går så fort. Se her, her kommer jeg. Og der er håpefull, rett inn i pannen. Og så her tar håret mitt fyr. Det gjør det. Så jeg går ut av boksen som en fyrstikk. Når du har på deg dressen, og dere har liksom samme at du ser egentlig ut som stuntman til Jon Almaas, så det er veldig dårlig. Jeg har fått en klønte lillebror, så jeg har fått på noen greier. Ja, sant. Det er ikke noen gaver, da, eller? Jeg har noen gave. Har du noen gave, du? Og jeg skulle jo også komme inn her med en boks. Ja. Men i stedet var jeg på forhånd og la den bak her. Oi. Og dette er en avskjedsgave til Else. Ja, den, det er vant til. Og der, ja, der. Jeg gjør sånn. Nei. Er det ikke noe sånn? Det er ikke noe luring. Få opp den. Og så må du pakke opp... Nei. Altså, ta den ut. Ja. Og så må du pakke opp litt varsomt. Ja. Der er pakken. Nei. Til og med du skal gi gaver, så kjefter du. Nei. Ja, men skal jeg gjøre det fortere, eller hva? Jeg gjør det så fort du kan. Pakker inn i dopapir? Ja, det har jeg. Veldig mye. Ja, men vi går på stumpen her hjemme, NRK, nå. Ja. Det var det jeg hadde. Nei, det er... Altså, det er jo... Hva er det dette her er for noe? Det er bare dopapir. Du har fått dopapir, jo. Men tenkte du at dette ble god TV, Jon? Nei, men jeg måtte bare... Jeg er jo motorisk ikke så bra, men dette er jo helt utrolig. Ja, det er jo verdig at jeg ikke driver å røre med dasspapir i siste sending her, Jon. Jeg måtte bare pakke det sånn at det ikke skulle gå i stykker. Jeg pynta meg i 3 timer og sånn. Se ut som en sånn en diva med diaré. Du må være litt varsom da, når du kommer på. Ja, om jeg er varsom, ja. Det er bare... Akkurat på slutten der, så må du være litt varsom. Er det en liten finger? Å, oh, Gud. Å, oh, pust med magen. Åh. Oh. Ødelagt. Nei, har du ødelagt? Nei! Det er dronningen til sjakk. Skal jeg hjelpe deg? Ja, du skal hjelpe meg, du. Alt det styrer deg for en såpass dårlig gave, Jon. Nei! Han har laget den selv! Ja, når han laget den selv, så tenker jeg at da kunne jeg satt. Se her! Ja. Ja, fader, Jon. Se på den, da. Og det var fint. Nei, er ikke det fint? Tusen takk! Ja. Det er en gave til deg også, Per, faktisk. Er det en bonde, eller? Nesten. Er det... Oi, det er bare langt, litt mindre dasspapir på deg. Ja. Vet du hva det er? En snurrebass? Ja. Det er gøy. Ja. Tusen takk, Jon. Oi! Tusen takk. Ja, vær så god. Det er, som sagt, det er sabla koselig å ha det her. Det blir en festkveld, og koser du deg når du sitter der mellom dressmann? Hva sa du? Du sitter jo i dressmann i reklamen her. Oh, ja, det gjør jeg. Jeg er veldig, veldig fornøyd forløpig. Skjorter, jakker, piqué. Jeg kan si at jeg er skikkelig stolt og glad for å være her. Jeg synes også det er litt trist da. Jeg tror at jeg hyrer inn som noen gråtekone. Jeg tror det er det jeg skal representere. Men jeg skal sørge for at vi skal ha det skikkelig hyggelig i siste program, selv om det er siste, og det er trist da. Jeg vet ikke, jeg hørte Magda sa sånn, neste i høsten blir det skåber til kvelds. Ja. Sitter her og smisker. Ja. Men hvordan er det å sitte med din gamle kollega? Du, det er så hyggelig å sitte sammen med Jon. Alt en glede. Jeg ser han på TV hele tiden. Jeg sitter hjemme og ser Jon mye på TV. Ja. Du ser bare priser han selv på nytt for nytt. Okay. Jeg ser bare gamle repriser. Også alltid hyggelig å møte. Men de har et sånt likhet. Vidar heter han. Ja. Vidar Magnus Magnussen. Noe som fører meg videre til akkurat det jeg skulle si. Fordi dere to er faktisk de folka som jeg vet som lett tar meg i løgn. Eller når jeg overdriver litt, for det har Jon alltid sagt til Grantor etter meg. Nei, det var ikke 10 linn, det var 5. Altså, du har alltid holdt på noe. Holdt igjen ljuging av middag. Og så møter jeg Vidar Magnussen på gata her forleden. Jeg vet ikke om du husker det, men kanskje du gjør det. Og så sier du til meg, for jeg sier hei, og så sier du, si hva jeg heter, fort! Og så klarte jeg ikke å si det! For jeg aner ikke hva det heter! Plutselig!
Men hvorfor sa du det? For du visste at jeg skulle stå og surre? Ja, men jeg er sånn selv. Jeg er, når jeg går på i barnehagen og skal hente, du kan ikke alle foreldres navn. Så du, men da får du et sånt leitefjes i det du sier hei. Og så blir fjeset fryst i et sånt type, jeg vet ikke hvor jeg skal nå. Og det fjeset hadde du. Og du måtte bare mine det for det det var verdt. Ja. Nå vet jeg det. Nå glemmer du det aldri. Nei, Vidar Magnusse. Skaff dere enklere da når dere skuespiller, ser vi da. Men grunnen til at jeg tar henne i løgn er jo for det første at du er elendig. Ja, du ljuger mye, og at du er dårlig på kroppsspråk. Og du gjør den basic tingen man ikke skal gjøre når man lyver, det er å ta seg til nesen. Ja, det gjør jeg. Når du skal si sånn, det er helt sant, da vet jeg at det ikke er sant. Dette skjedde på Grinerløkka i går, liksom, med den. Da er det som bare glemmer det. Alt som kommer nå, det vet jeg at jeg ikke kan stole på. Ja, og jeg, han gjør det, ja, det er ofte sant det han sier også. Vidar, du, altså, vi snakker jo om litt overrumpel her, og det er en historie jeg har hørt om, altså på folkemunnen, alt jeg må si. Ja. Og det er ditt utrykningslag. Ja. Fortell, hva skjedde? Jeg har en kompis som er psykopat. Han ja, startet egentlig helt greit. Han hadde lagt ut bilen min på Finn. Så jeg tenkte, åh, det er tøys. Så han leide inn en statist som skulle, ja, ok. Men så går vi videre og sier han, ja, nå er vi ferdig med tøyset. Så nå skal vi gå på en pubkrål rundt i Oslo. Kommer inn første puben. Og de folkene jeg ser der, jeg ser min bror. Men så ser jeg da mange folk, altså grådig mange folk jeg kjenner, bittelitt. Sånn har du da ikke invitert mine venner til utrykningslaget, men folk jeg har møtt kan, har jobbet med en B-fotograf på side om side, var det. En koreograf jeg jobbet med for mange år siden. En jeg bare har sagt hei til en gang. Din skåpe var der. Din skåpe var der. Men hun husker ikke hva hun var med på. Hadde ikke hvem du var. Men der satt vi i 2 timer. Altså, 2 timer? Ja. Hvordan var samtalen? Den var ikke eksisterende. Eller jeg bablet i ett bankasjør og drakk 20 enheter i løpet av de 2 timene. Det er like tråkig sosialt som de frokostene på Mesternes Mester. Da skal du jobbe hardt for å holde det. Det blir alltid bedre stemning når Aksel Lund Svindal kommer inn og skal vippe ut noe. Vippe ut noe? Det er i hodet ditt igjen, Else. Vippe ut noe? Nå må vi videre. Er det blitt sånn som rakker ned på andre NRK-programmer nå? Ja. Det er siste natt med gjengen, så kan dere vite det. Nei, jeg bare elsker Mesternes Mester. Vi skal... Jeg tror det blir enda bedre når han lærer å gå og snakke samtidig. Det er jo ikke spesialet, for det er jo veldig mange serier allerede. Ja. Altså, men dette køddende utviklingslaget, det endte jo da bra. Ja, etter 2 timer så satt de og koste seg, og da var stemningen liksom blitt litt bra. Og da sa han, nå kan dere gå. Og så bare gikk de. De bare, åja, takk ja. Og så kom de nye inn, og så var jo det full fest etter det. Hvorfor ville de komme, på en måte, eller de folka? Når de ble opprinnet av han, så sa de bare, dette er jo en kjempegod idé, men du er ikke normal i hodet. Så de må jo synes det var gøy. Ja, så, men bryllupet da, gikk alt normalt, eller? Det gikk så som så. Jeg ble litt stresset også. Jeg er ikke verdens beste organisator. Jeg kan ikke gjøre et sånt. Og det ble litt folksomt, for vi bodde i Oslo. Mange fra Vestlandet kom. Mange i huset mitt. Så jeg tenkte, liksom, nå skal Vidar få fri litt. Han skal boke seg inn på et hotell. Gikk på, jeg tror ikke det var, jeg kan ikke de der sitene, så jeg tok en eller annen sted. Ja, Ullevål, det er jo nærmt. Jeg bor nærmt Ullevål. Jeg tror jeg går inn der. Tok en taxi, og så kjørte vi opp til Ullevål sykehus. Og så kjørte vi inn Ullevål sykehus. Og så tenkte jeg, dette er en snarvei, så da går han videre inn i Ullevål sykehus. Og der stopper han og sier, ja, det ble 150 kroner og betalte det. Går jeg opp med dress og alt klart og alt mulig. Og så tar jeg heisen og tenkte, dette er et veldig rart sted for et hotell. Så møter jeg da leger som kommer, og hvem er du? Ja, nei, og folk som gikk med sånne der, hva heter det? Tissang. Tiss. Folk som gikk med tiss. Det var ikke før jeg, etter jeg kom inn på rommet. Jeg har boket meg inn på Ullevål pasienthotell. Det ble jeg natten over. Det var fint det. Ja, det synes jeg vi skal klappe for. Ja, det skal vi klappe for.
Altså, du er så fin i dag, Else. Det er skikkelig fin kjole. Jeg ville ikke ta noe særlig fokus, men tenkte jeg. Jeg tar frem og Du er fin, du også. Ja, det er fint. Nå er det bare Else i dag. Se hvordan hun glittrer. Hun glittrer for siste gang. Ja, men det er jo... Jeg skal være gråtekone, jeg som skal minne dere på det vonde hele tiden. Ja, men det er så... Også er jo Else har jo kjøpekjole, og du har laget den selv. Det er jo forskjellen. Hun mener alltid at det ser som jeg har laget klær. Ja, men mine selv, jeg har ikke det. Det er kanskje litt dårlig design, det kan være enig. Nei, men nei, det er ikke det. Det er så... Jo, fordi det er det. For Jon har kommentert allerede, for hvis jeg skal gjøre sånn. Hei, folket! Det er litt rart det sånn. Ja. Gjør det igjen! Jeg så alt. Ja. Men hvis jeg sitter sånn, så er den nydelig. Jeg bare, liksom herlig. Jo, jeg må jobbe her nede. Du hører om den psykopatvennen din, altså forloveren din, så tenker jeg at det er noe du også kunne gjort, Linn. Altså, for du er ganske glad i... Det vil flere si her i Kost i kveld, pranks. Ja, glad i det altså. Men ofte så ordner det seg selv også, skal du vite. For jeg har vært på turné med Ine Jansen nå. Vi har reist omkring i Norge, skal ut igjen. Men da det vi også gikk litt sånne guidet turer, holdt jeg på å si, med oss to. Og da var vi i Nidarosdomen blant annet. Og det er jo så flott, og da vi... Jeg ville tenne et lys, da, så jeg kjøpte et sånt lite lys som du kan tenne for noen. Og jeg vipsa 10 kroner da, til Nidarosdomen. Og så går Ine, hun er så fjern, så hun bare går bak meg og vipser litt hun, og skal også tenne lys, skal bare herme etter meg, liksom. Og hun vipser 10 000 kroner til Nidarosdomen. Og da blir hun sånn når hun ser det. For på den der skjermen på vipsen står det sånn engelsk og sier sånn, takk for gaven. Og det som blir da blir jo enda morsommere, for da ser du begynner panikken og grisketten begynner å slå inn. Så da er det sånn å løpe rundt i Nidarosdomen med full panikk og knekke på stemmen. Jeg vil ha tilbake pengene mine. Jeg har gitt 10 000 kroner, jeg vil ha tilbake pengene. Og drar klokkere og prester og alle rundt omkring. Jager rundt i Nidarosdomen på jakt etter 10 000. Til slutt så kom jo de pengene inn etter min mas, og det er jo veldig rart å gå og tigge kirken om å få tilbake penger. Så det er så selv. Så da, det jeg gjorde, jeg ringer min gode venn Cecilie Steinmann Ness, og får henne til å ordne et lite avisoppslag, som jeg sendte Ine sånn ved 8-tiden om morgendagen etter. Da jeg vet at Ine er litt sånn, ja, øm og sånn. Så da lagde vi dette her, som Ine da trodde på. Kanskje du har det? Der er det. Der er det. Den sendte jeg. Skuespillet Ine Jansen krevde pengedonasjonen tilbake. Ja. Men det sto ikke i VG. Men det er noe, nå er det noe som... Hvis dere går i Nidarosdomen nå, så kan dere gå og titte på noe som heter Ine Jansen-kapelle. Det er et nydelig sted. Jeg tenker på det. Når vi sitter her nå, Jon, så føler jeg at vi er jo litt... Det er litt din gamle stue. For det er jo noen år siden nå, men du var jo sjefen her i cirka 20 år. Føles det litt... Nei, vi har det ikke! Fokus! Hva er det? Flue i halsen? Nei, i halsen? Nei, det var ikke meningen. Det var meningen. Altså, føles det som å komme hjem når du kommer til NRK? På mange måter, ja. Altså, det er jo jobbet her, som jeg sier, altså, var vel 17 år med Nytt på Nytt. Det som var bittert var jo at da jeg slutta og begynte utenfor huset, kom jeg tilbake 14 dager etter og skulle være med i noen sportssending. Mm. Så kom jeg jo ikke inn. Ja. 14 dager etterpå, jeg gikk ut av NRK-resepsjonen den kvelden jeg slutta. Skulle snu for jeg hadde glemt noe, så kom jeg ikke inn med kortet. Det var tre minutter. Inn med kortet? Jeg gikk ut samme dagen. Ja. Så når jeg skulle gå ut, virket ikke kortet. Og du da? Jeg hadde hatt kortet som funket. Jeg lurer egentlig på, Linn, da du valgte å gå fra Nytt på Nytt, altså ikke cancela, men hvordan var... Nei, det var... Du gjorde en fin innsats, ja. Og så er det en tid for alt. Og så var det jo den anmeldelsen og alt dette greia. MeToo-greier. Ja, det var det, ja. Du må jo si noe nå. Du kan ikke la det henge. Du er helt idiot. Det var kun at hun måtte gå på grunn av MeToo-sak. Hun prøvde seg på Knut, hun prøvde seg på meg. Og kringkastingssjefen. Og da var det sånn, nå har du prøvd deg på alle din. Nå vil vi ikke ha deg lenger. Skjønner du ikke det? Du må gå. Og da dro jeg meg selv ut. Og det var derfor kortet mitt ble sperret. Jeg kom aldri inn igjen. Stod og tafset på ruten. Lurt på det.
sammenbrudd nå, altså. Ja. Vi må faktisk videre. Kan jeg bare si vi må videre. Det er siste sending, og det skal bli en utrolig hyggelig kveld sammen med dere. Helse. Oi. Yes. Nå, er det så hyggelig, da? Ja. Du, nei, jeg bare hørte at dere skal legge ned programmet. Det er jo veldig trist. Ja, men, så det er jeg lei meg for. Ja, det er hyggelig. Ja. Takk. Vil du slå deg ned? Hva er det for noe? Nei, egentlig ikke. Sorry, jeg glemte å si... Jeg la ut møblene her på Finn. Nei! Ja, det blir... Du ville ha... Hva var det du ville ha? Nei, altså, jeg fikk jo tilslaget på stolen. Ja, altså, den må hun... Det går greit, helst det. Jeg skal ha stolen? Jeg skal ha trusa med, eller hva skal du... Trusa fikk jeg ikke tilslaget på. Den forringende var jeg her. Ja. Så der, ja. Det er i orden. Det var riktig... Det var, ja, det er helt riktig, det. Ja. Trenger du hjelp, eller? Nei, det går bra. T-Dog, kom an. Yes. Nei. Veldig fint program, altså. Ja. Unnskyld. Unnskyld videre. Unnskyld dette. Ha det. Ha det. Yes, takk. Unnskyld. Dumt, ja. Jeg merker at du får en helt annen autoritet umiddelbart. Kan du sitte på her? Har du solgt den her, eller? Har du solgt den nå? Med Morten Hegseth og henter etterpå. Er det pappmasjé, eller er det ekte? Jeg tror du skal sitte litt her på den siden. Dette visste ikke jeg var en del av programmet. Rønnis kunne bare nå. Sånn, ja, det ble så lekkert ut, det jo. Ja, det er fint. Det funker det. Oi, en klappstol! Oi, tusen takk. Oi. Vet du hva, nå følte jeg faktisk at det var drøm. Er det drøm eller Marit? For jeg er jo så innmari glad når jeg ser Rønnis også. Ja. Fordi når jeg ser det, så tenker jeg sånn, det går bra til slutt, det går bra til slutt. Det er som en sånn lykkeamulett, på en måte. Ja. Men så gjør jo det ikke. Selv Rønnis er på krykker, da. Ja. Men han skulle ha den stolen. Den var, ja. Vidar Magnussen, vi kjenner deg som Jonas Kvale i Side om Side. Vi kjenner deg som slapstick-kongen i underholdningsavdelingen, regissøren av Book of Mormon, som hjernen bak serien Magnus. Og nå så er du da altså, arbeidshest og oppfinner deluxe i Kongen befaler. Bare nytt det her. Ball 3 er jo et farlig redskap, så det er veldig viktig å holde seg på... Frode! Jonas? Dette er siste gang, din psykopat! Siste! Du er koko! Fitte faen! Jeg starter opp en liten person. Jeg har laget en firkant. En grå firkant. Så har du da en Wii. Og så drar du ut på sidene, tar du deg en øl, shrine med Bård Ylvisåker, en avatar-godteskål. Yes! Jeg vet ikke helt hva dette er seg inni, men han vibrerer. Så har du den der. Det er ganske imponerende. Jo, takk, takk. Det er ganske dyrt også. Den firkanten for eksempel. Gikk ned på et sånn kunstbutikk og handlet da, alt jeg trengte for å lage denne. Den regningen kom på 5000 et eller annet. Og så tenkte jeg, ja, men nå må jeg bare investere. Dette skal bli god TV. Men så... Spar på kvitteringen, for du kan utgiftsføre. Ja, men det er det jeg har gjort. For det ble dyrere, nemlig. For jeg har gjort noe veldig smart, som alle i Norge bør gjøre. Det er å kjøpe deg en papegøye. Det er veldig lurt. Det er veldig snille dyr, som ikke... gjør noe skade. Nå tok du deg til nesen når du sa det. Så dere det? Det er usant. Ikke sant? Så dere det? Ja.
som ikke... Veldig snille dyr som ikke gjør noe skade. Det betyr at de ikke er snille, eller at de gjør skade. Ikke sant? Og det er helt riktig. Nettopp. Så slapp jeg den papegøyen fri. Jeg satt den på strykebrettet oppe i andre etasje. Altså den boksen. Den er laget av noe sånn isopor. Så gikk det halvannen time, og så hørte jeg en veldig fornøyd fugl som bare... Kom opp i andre, da hadde han spist ned halve boksen. Så alt måtte bygges fra bunn igjen. Men ikke vibratoren? Nei, den er det. Den har bare nippet litt. Ja, papegøyen kom ned da. Hakkespens. Men Jon, opplever du noe tabber i det hele tatt? Jeg er jo en veldig forsiktig type, så jeg havner sjelden i trøbbel. Ja. Men... Okay. Det tok seg ikke til nesa engang. Det, var, det er jo sant. Det er jo jævlig kjedelig. Det er ikke noe skryt engang. Ja, altså, sånn... Misforstår du noe? Ja, men da vi var i Puerto Rico nettopp, skulle fly hjem. Lang flytur, 19 timer. Jeg sitter og døser på fly og ser på Curb Your Enthusiasm. Mm. Det er en serie. Nei, jeg vet. Jeg skjønner ikke hvorfor du sendte den som helte meg. Vi har aldri snakket om det før. Når jeg sitter og døser og ser på det. Og så, midt oppi dette, så hører jeg da... A patient has fallen ill. Is there a doctor on board? Press call. Kona mi er jo lege. Så jeg sier til henne... Jeg sier liksom... Du må trykke på call-button. For det er en pasient som er litt dårlig her. Og jeg ser flyvertinnene går opp og ned, og Ellen sier at jeg har ikke hørt noe om dette. Så sier jeg at de meldte jo om det nå. Så trykket hun på call, og så kommer det flyvertinnene og spør, hva er det? Og så sier hun, mannen min sa at det er en pasient som er dårlig, så dere spurte om en lege. Nei, vi har ikke spurt om noen lege, det er ikke noen pasient som er dårlig. Har du drømt, eller? Det var på Curb Your Enthusiasm. Larry David satt på fly. Da satt jeg jo... Etter å ha flytt liksom 17 timer, og vi begynte å nærme oss sånn Jessheim. Da skjedde dette. Det er gøy du kaller deg sånn løgnekspert, og så klarer du ikke å skille TV-serier og virkelighet. Ja, det var et stygt øyeblikk. Ja. Men, Vi skal videre. Det skal vi det! Ja, vi skal det. Det glemmer jeg aldri øyeblikkene. Hva er motsatsen til at vi skal videre? Fortsatt. Hvorfor du sier hele tiden at vi skal videre? Går vi ikke automatisk? Programleder. Jeg vet om evaluering så mange ganger, og nå kommer det. Jeg bare tenkte på det nå. Er ikke det vanlig å si videre? Jeg sier ikke det folk på TV. Vi skal videre i sendingen. Ja, vi skal videre i sendingen. Det sier du også. Når jeg kjører til hytta, så er det sånn, da kommer vi til Drammen. Vi skal videre! Vi skal videre! Det er ikke rart du blir tatt av lyft, da. Du er en av de første i Norge som sa vi skal videre, jeg vet det. Ja, han gjorde det, for jeg har merket det selv, for du alltid på praktisk inn. Ja, men du gjør sånn her. Vi skal videre i sendingen. Ja, vi skal videre i sendingen, det sier du. Ja, det sier ikke jeg. Ja, jeg skal sette meg i helgen, og jeg er fin, faktisk. Jeg skal se på 18 år med deg på TV som sier vi skal videre. Men vi skal... Hva skal vi? Vi skal videre i sendingen. Ja. Uten tegnespråk i senden. Du har fjernet språken fra Else. Altså, Vidar. Hei. Ja, det er en koselig kvinne. Ja. Ja. Du er skuespiller. Det vet han, Else. Du trenger ikke å stå på Wikipedia. Sier ikke det til folk. Jo, du er programleder. Jeg vet ikke om du vet det selv. Bare se på meg og snakk nå. Ja. Alle vet hvem han er. Alle kan navnet hans. De som pleier å se på Kåss til kvelds, de vet hvilke spørsmål jeg kommer til å stille nå. Som alltid stiller på scenen. Det må ha gått skjeis innimellom. Det har gått skjeis innimellom. Fortell. Det er bare en gang som står, altså det, her går det skjeis. Men det er én gikk skjeis som er maks. Denne snakker jeg med hun hver gang jeg møter hun. Dette er Janne Formo. Jeg jobbet i Bergen på den nasjonale scenen. Og vi hadde en farse som het Rett i lommen. Farser, der skal du inn og ut av døra hele tiden. Og det er veldig viktig at det er timet inn og ut, så alle står klar til å komme inn på det feile tidspunktet. Og så kommer meg, to andre mannlige skuespillere,
vi går da i en scene da, og den scenen skal absolutt ikke Janne Formo sin karakter komme inn. Så vi kommer inn døren og sier, ja, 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 hvordan går det med deg da? Jo, det der salget, det går vel bare. Og det var replikkene våre, og det var Q og Hones til å komme inn. Ingenting skjer. Og så står vi der, og så, hva, vi kommer ikke videre hvis ikke hun går ut den døren. Så jeg sa... Det er søtt å si, vi skal videre. Ja. Vi skal videre. Definitivt. Ja. Og jeg sier replikken min en gang til. Ingenting. Så da går jeg bort til døren, så banker jeg forsiktig, og så hører jeg, ja, du skal komme ut. Ja, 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 nei. Så gikk vi tilbake igjen, spolte tilbake igjen. Ja, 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 hyggelig å være her igjen. Hvordan går det med salget da? Ingenting. Og så går jeg bort til døren, åpner døren, der står Janne Formo med manus der, og står sånn, ja, jeg vet hvor tid jeg skal gå inn! Det er nå! Ja, ok! En siste gang nå. Gå tilbake igjen. Ja, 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 hyggelig at du er her da. Hvordan går det med salget? Hun kommer faen meg ikke den døren heller. Og da går jeg inn, og da står hun og diskuterer med andre skuespillere og ser på en sånn monitor og bare, jeg skal inn nå! Og så kom hun inn, men det tok 4 ganger. Men hvorfor det? Hun visste ikke hvor tid hun skulle komme inn. Hun brukte manus som hjelp, og monitor som hjelp. Jeg spør faktisk, noe sånt kunne aldri skjedd her. Nei. Noe sånt kunne aldri skjedd her. Noe sånt kunne aldri skjedd her. Hallo, unnskyld. Men du har hjernerystelse. For jeg skulle bare si et stikkord bak den scenen. Jeg skulle ikke inn! Nei, hvis du sier stikkord! Ja, sånn var det. Du har fått litt hjernerystelse. Beklager. Kan jeg være gjest i neste uke? Ja, det kan du. Ja, det kan du. Takk. Ha det! Nydelig. Det er en nydelig bukett, og da er jo den siste sendingen. Den aller, aller siste sendingen. Ja, apropos det! Kalle Eldar Larsen. Ja, jeg hørte dette var den siste sendingen, og jeg ville jo få med meg det. Jeg synes det er utrolig trist. Det har vært et flott tilskudd til lørdagskveld. Ja. Du er så flink, Else. Du blir bare bedre og bedre. Jeg har fulgt med på deg siden du var en liten jente. Det er så gøy å se på. Ja, det er veldig hyggelig, men jeg føler liksom det er noe mer du har lyst til å si når du først er der. Jeg antar det blir en ledig plass på NRK på lørdager fremover. Ja, det... Så jeg tenkte jeg kalles kallenavn. Det er litt gøy at kallenavnet skal vi se. Men det er et underholdningsprogram hvor jeg snakker om ulike kallenavn og kallenavnets opprinnelse. Og så inviterer jeg gjester og den type ting og aktiviteter i studio. Ja, det er sikkert kjempegøy, Kalle. Stoppe med hjernen dine, men nå passer det litt dårlig å pitche noen nye hjerner. Vi er midt i noen nedleggelser her nå. Du blir jo for eksempel i tvilsomme miljøer omtalt som Else Costa Rica. Nei, det gjør jeg ikke. Du kan snakke om det. Nei, det gjør jeg ikke. Nå ser jeg at du sitter ved siden av Henrik Fladseth. Skal du pitche noe gjerd også, eller? Bare vanlig publikum i dag, Else. Jeg er med gjengen, vi koser oss. Ikke noe sprell og fanteri fra denne kroppen i dag. Ja, det er veldig hyggelig å høre. Bare fan av programmet. Topp, kjempevært, utrolig fint. Tusen takk, det er veldig hyggelig å høre. Det er koselig å høre. Jeg ville vært idiot hvis jeg ikke benyttet meg av anledningen. Jeg har ruget på en idé, det er Fladseth on the Rocks. Det er jo åpenbart et rockeprogram der jeg reiser til rockens vugge og hele veien gjennom rockhistorien. Med en sidekick som jeg håpet kanskje kunne være Markus Neva. Ja, det kan du egentlig bare dritte i, og jeg ser deg også, Fredrik Skavlan. Altså, ikke prøv deg engang. Ikke kom noe ned. Det blir for dumt. Linn, det har regnet priser over deg og livet ditt, og nå, rett før jul, så var det Wenche Foss ærespris, en Nobelpris, og så raus pengesum. Hva brukte du cashen på? Først og fremst reagerer jeg på at ikke publikum klapper etter at du har sagt Wenche Foss ærespris.
Hvis jeg tar det først. Du, det er jeg i utgangspunktet ikke flere for å si, for det ble brukt ganske bra. Det ble brukt til en reise til Berlin. Berloin, som det heter egentlig. Heter det egentlig? Og så... hvordan tok Berloin deg imot? Å ja, nei, det var gøy. Allerede på flyplassen ropte de liksom «Ah, ja, ny Marlene Dietrich-aktig» og alt det greiene der, men det gikk jeg bare rett forbi. Så... skulle jeg ned på T-banen, og T-banen er alltid skummelt i fremmede byer. Det er jo litt sånn shady. Men her var en fin T-banestasjon også. Men jeg trenger å vite hvordan jeg kommer meg til Rosa Luxemburg-plass. Så jeg løper ned der, ser den tryggeste mannen. Han ligner på Knut faktisk. Litt sånn trygg, fin, munnbind. Alt gjør det med han liksom, en fjellrevensekk. Og jeg går bort til han, han står mellom to sånne billettautomater. Og jeg sier sånn, excuse me, do you know the way? Jeg snakker engelsk, kan ikke tysk. The way to Rosa Luxemburg-plass. Og så nikker han litt sånn, og så ser jeg litt ned på han. Og så står han og drar i tissen sin. Oi, oi. Harsken. Og jeg får så sjokk at jeg sier unnskyld, I'm sorry. For jeg føler at jeg tar han på en måte, at jeg forstyrrer han i hans arbeid. Arbeid. Du så alt, munnbindet, fjellrevensekken, alt. Det er han, og du tenkte at denne mannen vekker tillit. Det eneste du ikke så var at han stod noe i tiden. Alt i munnbyen, når det er tisen. Alt i ære nå. Men uansett da, så viste han meg veien til Rosa Luxemburg-plass. Kjekk, takk for. Vet du hva, Linn? Det var Koste Kveld sin aller siste historie. Men det ble ikke siste som skjedde her i kveld. Men bare få en applaus for de fantastiske gjestene våre. Slutten her i kveld. For godt. Jeg kaster de her nå. Jeg har alltid hatt lyst til å gjøre sånn. Ja. Oh. Ja, da skal vi jo ha noe av det jeg liker aller best. Nebys avslutningsnummer. Men før det så vil jeg gjerne si takk. Og da skal jeg ikke få sånn stemme som dette her, men det kommer nå. Jeg vil gjerne si... Kan du si noe? Si sånn, vi skal videre eller noe sånt, Jon. Da. Jeg? Nei, dette øyeblikket er fint. Det. Ja. Jeg tenkte du liker å avbryte dine avbryte nå. Jeg vil gjerne si takk til alle som har vært med. Alle som... Jeg er ikke så dum som jeg virker som. Jeg bare... nå hører jeg fatter ikke mye som gjør det deg selv, men det er bare fordi det betyr noe. Jeg vil gjerne si takk til alle som har vært gjester. Det er jeg. Og alle som har vært gjester tidligere, alle som har sagt ja på idiotiske spørsmål, kan du synge, jøgle, danse, hele paketet, ja. Herregud, så mange ja-folk det finnes. Og jeg vil si takk til alle som har jobbet med dette programmet. Det er en kjempegjeng, og det har blitt familien min. Det er i kulissene, i redaksjonen. Og en ekstra takk til deg, Markus Neby. Og takk til deg som ser på. Tusen, tusen takk. Og selv om jeg sitter nå som en gråtekone her, så vet jo jeg at det at vi blir lagt ned er noe av det minst viktige som skjer i verden akkurat nå. Noe av det aller minst viktige. Men jeg håper at vi har klart å minne om det vi synes er aller viktig, som Markus sier. Det er å minne deg på at du ikke er alene. Sammen er vi mindre alene. Og at det er lov til å prøve i hvert fall å le av de små, dumme, rare livene våre. Og tusen, tusen takk. Vi er veldig takknemlige. Ja. Markus, da kommer mitt store spørsmål. Skal vi gifte oss? Blir det musikk? Det blir musikk, Else, selvfølgelig. Jeg har laget et lite avslutnings... It wasn't perfect, and sometimes it hurts. Nei, Maria Mena, hva driver du med nå? But it was love. Maria Mena. Du synger veldig fint nå, men hva er det du driver med nå, Maria Mena? Jeg tenkte jo at vi kunne avslutte med litt sånn vakker musikk. Ja. Jeg blir jo vanligvis spurt om å være med når liksom landet er i stor sorg, da. Og her er vi jo nå i stor sorg. Ja. Er det ikke det? Jo, altså, det er fint, Maria. Det er fint. But it was love! Ja, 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 ja.
altså, det er veldig fint, Maria, men vi skal ikke ha... Ja. Maria, det er helt topp, det er helt topp. Du er kjempeflink, men vi skal avslutte med en egen avslutningslåt. Så din er veldig fin og sånn, men vi har noe ikke akkurat i dag. Nils Beck, hva er det du driver med nå? Nei, Nils Beck! Nei, Nils Beck, det er ikke jul engang! Nils Beck! Nei, Nils Beck. Ja, det er også veldig fint, men er det sånn at det er en gjeng med artister bak her som tror at de skal synge sin egen avslutningssang? I så fall, vis dere fram! Ja, det er... Ja, men dere, altså, det blir ikke noen av dere sang. Jeg har laget en avslutningssang. Det er en vemodig sang, det er en håpefull sang, og det er en riktig sang. Men dere kan godt være med å kore alle sammen. Det kan få lov til. Kan jeg få være med? Vi? Ja, dere kan også være med. Bli med å kore hele gjengen. Da er det vel bare å si vær så god til Markus og en helt fantastisk gjeng med mennesker. Fader, dette er jo dugnad. Jeg sier bare vær så god til Markus og gjengen. Her er låta. Tusen, tusen takk. Jeg vil bare si deg tusen, tusen takk. Selv om det er mer kødd, vi skulle ønske at vi rakk. Og jeg kan huske først på Gram, da Astrid så jeg sang en sang. Vi satt et trygt og trangt, før det ble covid-avstand. Drillo lignet Ludvig fra Flåklypa, vi gjenskapte bilder av Bollestad. Og hvem kunne dette være da? Lars Monsens dame, Trine Rein, ta-da! The Staysman viste oss hvem de var. Barom fikk en byst og mistet sitt vokabular. Så vi vil bare si deg tusen, tusen takk. Selv om det er mer kødd, vi skulle ønske at vi rakk. Danseventuret skulle sendes til månen av Annika Momrock. Vi hadde øvd inn et musikknummer med barn som Magdi og Chirac. Men vi så Nils tok kjefte og fortvile. Vi så noe sjelden som Jonas Gahr smile. Vi så Solvang på flygel og hvile, mens Jan Bøhler sa kloke ting om livet. Motgang, det gjør deg sterkere. Men programmet vårt er over nå. Riksatt bokatt Jørn Mauru, du må dessverre gå. Vi vil bare si takk. Selv om Ronnys krav og nummer var noe vi ikke rakk. Jon Brugått skulle sjonglere som høy mann med hatt og frakk. Og vi har en ny pyro og en stor ballong. Den sprakk. Dette er siste toner fra dette flygel. Som vi faktisk deler med bit for bit nagel. Så vi ville bare si deg tusen, tusen takk. Selv om det er mer kødd, vi skulle ønske at vi rakk. Vi har gode minner og er glad for det som var. Her kommer den aller siste solo på gitar. Tusen takk. Ta valgfri, André. Det var det.
Ja, vi lov til. Vi må gå. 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 Vi må gå.